Det jeg synes så fett å tenke på er at det vi faktisk lager nå kommer liksom til å være på appen. Nå vi dag to, Lilyhammer. Går skriver det jeg kanskje tror jeg starten på appen, vet ikke. Den heter i hvert fall Ny Beginning. Den begynner å forme seg. Og i dag skal vi prøve oss på en ballade. Kaboom! Skal, skal være litt sårbar i dag. Det gir noen svar. Det første vi gjorde når vi kom inn i studioen etter vi hadde skrevet låta, var å spille inn alle vokalene, sånn at på en måte det skulle liksom være hovedelementet, så man ikke brukte masse tid på å produsere masse ting rundt, og så passet ikke det med vokalen. Så vi la ned vokalen på en ganske sånn demo-ish produksjon, og så etter vi hadde gjort det, så bygde vi produksjonen opp steg for steg, og lekte oss frem med masse lyder, og jeg også ville være veldig involvert i produksjonsprosessen, fordi jeg synes det også veldig gøy. Og tracka alle gitarer og synter og sånne ting gjorde på en måte jeg. Og så er på en måte Lars er jo liksom mesterhjernen som sitter på Mac'en og får alltid å låte dyrt, forhåpentligvis. Vi fant jo et klokkespill der, som vi hadde en sånn morsom greie at den skal være med i alle låtene. Og det er sånn, den er med på alle låtene. Men det er bare noen steder, det er bare noen, man tenker ikke på den, den bare er der. Og vi fant noen sånne lekegreier som vi lagde lyder med, og under bridgen på Wish I Never Met You så hører du sånn knittre lyd. Og det er bare meg med alle ringene mine som bare står foran mikken sånn her. Og jeg vet ikke, vi bare ble eksperimentelle, og det er gøy å leke med sånne ting. Du må passe på at det ikke blir jul, det skal bli kult, liksom. Når vi lagde denne EP'en, så hadde jeg også liksom hele tiden live-biten bakerst i hodet, fordi det her skal jo være musikk, og det skulle være en EP som jeg visste at jeg kom til å ta med ut på turné. Nå er vi på preprod. Vi driver og finpusser på showet som vi skal ut på turné med snart, og det blir sykt nice. Det er nytt lys, det er blåsere, det er god stemning, så jeg koser meg. Vi setter opp hele showet som en øving, med full lysrigg, lydmann, alle i bandene, og på en måte later som at det er publikum der, og terper de nye live-versjonene. Det er jo noe nytt som gutta må øve på, så klart. Og på en måte setter showet der, før vi tar dem ut på turné. Det er liksom det vi ikke har fått opp på øving, er vår lys, og det blir jo dritnice. Altså, jeg gleder meg jo helt sykt til å vise det nye showet til folk. Jeg begynner å kjenne at jeg på en måte finner mer og mer meg selv her nå, og det er liksom mye mer meg enn det har vært før. Jeg har alltid innerst i hjerterota hatt en funk, soul, pop-greie i meg, og det, på en måte, det begynner å blomstre mer og mer. Og det showet her er på en måte starten på det, uten tvil, så jeg håper at folk vil komme og se på. Det blir masse solord.